Jeg vil få benytte anledningen til å si takk for maten. Og takk for maten, mamma. Jeg tror den er så mye bedre enn alle andre og prøver å ta plassen min og... Sær, takk for maten. Takk for maten. Takk for at du sorterer matavfall i grønn pose. For mer informasjon, se roaf.no.